Hallo, hallo, det er Nadex Jo, og velkommen tilbake til Kerbal Space Program og oppdrag utforskning. Jeg og Jebediah Kerman er råklar. Hvorfor svant lyden min? Stoppte foglene og synger nå, som plutselig? Er det en bøgg? Jeg må bare trykke meg inn på noe her. Jo, her var det lyd. Det var en liten bøgg. Foglene sluttet å synge. Ok, jeg har funnet ut noe nytt. Hvis jeg går på Research Center her, så kan jeg se på Science Archives. Her kan jeg se hva jeg har gjort og hva jeg ikke har gjort, for å si det sånn. Jeg kan trykke meg på kurven. Så kan vi se her, hvis vi tar Mystery Goo, for eksempel, filtrere den. Så kan vi se at jeg har gjort Mystery Goo Observation i øverste atmosfæren. Jeg har gjort det når jeg fyker over kurven. Jeg har gjort det høyt over kurven, og jeg har gjort det nær kurven. Så på denne måten så har jeg litt grann oversikt over hva jeg har gjort og ikke gjort. Så hvis vi tar Mobile Materials Lab, så ser jeg det at jeg har gjort det på launchpad, og jeg har gjort det while flying at kurven. Men jeg har ikke... Skal vi se... Jeg har ikke... Hva blir det da? Det blir high og ned kurven. Så det betyr at vi må fyre opp en rakett nå for å bruke Materials Lab både ned og high over kurven. Jeg vet ikke... Jeg tror ikke jeg lager raketten fra forrige gang. Vi har et autosaved chip her, så jeg rekner med det er det chipet. Ja da, her har vi det. Ok. Eller raketten, heter det vel. Så ja, vi har en research lab her. Jeg skulle jo ha to med meg, med tanke på at jeg skal ha en i low orbit og en i high orbit. Så hvis vi tar av den, også science, og så gir vi på en ekstra research ting-tang. Hva heter den igjen? Science Junior heter det, ja. Så to sånne. Denne raketten her skal vel ta meg veldig fint opp i verdensrommet, så en i low orbit og en i high orbit. Så det er bare en ting jeg vil sjekke først. Exit. Jeg er så glad at det er litt kjappere loading nå. Selvfølgelig så går det litt tregere når jeg kjører opptaksprogrammet mitt, altså Fraps, på samme tid, og det tar det alltid litt lengre tid. Men det jeg tenkte jeg skulle sjekke her, altså Mystery Goo. Flying low, high, in space low, in space high. Så hvis vi går på den... Flying low, flying high. Ok, så det, jeg mangler to der, altså. Jeg mangler to der. Tre, mener jeg. Jeg mangler flying high, som er oppe i atmosfæren, og så mangler jeg low in space og high in space. Så jeg skulle egentlig ta tre sånne Science Junior på raketten. Blir det litt drøyt? Jeg tror kanskje det blir litt drøyt å ha så mange på. Det går jo an å prøve. Det går an å prøve. Vi tester med. Vi setter tre sånne på. Så blir det litt mer kolossal rakett dette her, men det skal vel gå greit. Har jeg fått det her støttende ennå? Nei, det har jeg ikke fått. Ikke håper raketten velter da. Vi saver den der, og så trykker vi launch. Og Jebediah, han er råklar. Han har mast hele uka om at han vil ut i verdensrommet, så... Skal vi se... Apropos det at det går fortere, Lola. Ja, der er han. Ok, skal vi se. Jebediah, der er han. Han er råklar. Alt skal for så vidt være klart her. Jeg tror ikke jeg trenger forandre noe på retningen, rekkefølgen på ting og ting. Det ser ut som raketten er i ferd med velta. Ok, Jebediah, lykke til. 5, 4, 3, 2... Vent litt. Jeg skal ha en i high og low. Ok. 5, 4, 3, 2, 1, launch. Ok, må jeg prøve å rette raketten bittelitt opp. Sånn, omtrent der. Litt grann til. Litt til venstre. Sånn, der låser man. Ok, Jebediah, han er i skikkelig godt humør nå. Han har ventet så lenge på dette her nå. Jeg har ventet lenge selv, faktisk. Der er flere som har spurt om jeg kan begynne med mer Kerbal Space Program litt oftere i uka. Kanskje det? Jeg har i hvert fall begynt å bli veldig hektet på det spillet her igjen, så det er godt mulig det vil bli litt ekstra Kerbal Space Program for de som liker å følge med på denne serien. Ok, skal vi se. Da vil jeg prøve omtrent her å kjøre den første Research Lab-en. Vi har 250 meter i sekunder, vi er 6,5 tusen meter over havet, så dette går jo veldig, veldig greit da. En god del bensin og sånn også, så jeg vet ikke hvor tunge de der er. Jeg skulle kanskje sjekke hvor tunge de Science Junior faktisk var. Jeg begynner nå å legge meg over hvertfall. Egentlig så trenger jeg ikke det, for jeg skal bare høyest mulig her nå, men det er noe så. Litt bane kan vi ha. Bittelitt bane, sånn at vi ikke fikk rett opp og dette rett ned på launchpaden igjen.
Heller tvilsomt at det ville skjedd, men du vet aldri. 20 000 meter over havet. Sånn, med låsen der. Skal vi sjekke om det er høyt nok? Observe Materials Bay. Se her. Upper atmosphere, der har man. Keep tight up. Nice, der har vi den. Da skal vi ha en i, hva var det? Low orbit og high orbit, var det det? Ja, det var vel det. Low orbit og high orbit. Der er jeg tom, så da gjør vi sånn og sånn. Oh, wow. Jeg har en kolossal hastighet. Jeg er snart oppe i 2000 meter i sekundet. Jeg er vel øyeblikk ute i verdensrommet. Der er jeg... Der vil jeg si, jeg er offisielt ute i hele verdensrom. Skal vi se. Den er på 500, så det holder i massevis. Jeg kutter med torene der, jeg. Ok, så da skal vi altså, hvis vi ser her, da skal jeg gjøre research på low orbit, som er ganske nærme planeten, og så skal vi ha high orbit. Jeg trodde det var en imellom, og jeg snakket om at det var en low, en imellom og en high, men det virker som om det er high, low, upper atmosphere, flying at curbin og launch pad. Det virker som om det er sånn det fungerer. Så da skal vel jeg i teorien kunne kjøre research allerede nå. Skal vi se? Ja, se her. Space near curbin. Nice. The microgravity has greatly affected the growth of crystalline structures. Loose objects are also flying around the bay in a very messy but fascinating way. Ok, keep data. Så det er bra det med tre sånne på. Da må vi bare vente til vi kommer opp på ca. 500, og jeg håper det er nok. Jeg har en god del bensin, så jeg kan bonde på litt da. Og så gjør vi banen enda høyere. Men jeg må ikke legge meg i banen, for det er ikke det jeg har planer om her. Så jeg må ikke... Skal vi se, 700 beholder, 700. Der, sånn, ok. Og så bare speeder jeg opp tiden litt. Skal vi ta en liten test nå? Nå skal vi gjøre litt research, litt utenom gaming-researchen. Vi er nå på 385 000 meter over havet, så hvis jeg nå Observe Materials Bay, får jeg nå high? Da får jeg high. Ok, så 385, da vet vi det til fremtiden. Ikke at jeg kommer til å huske det, men dere kan minne meg på det. 385 000 meter over havet, da er vi i hvert fall ute i high. The high radiation environment caused a few of the samples to glow. Ooh, it looks like it would be fun to paint a rocket with this. Ok, keep that. Da har vi gjort den researchen som vi skulle gjøre. Jeg kan bare ta en test på Mystery Goo. Ah, fikk faktisk bitte litt. Da tar vi det jo da. Kan jeg gjøre enda mer? Ja, det er enda mer. Keep data. Nice. Da fikk vi litt ekstra her. Ok, da, Jebediah, skal du ut i verdensrommet litt her? Skal vi se. Let go. Let go og sånn. Og så gir vi på lyset at vi ser noe her. Og så må vi gjøre på rakettene våre. Sånn. Å, vakker rakett. Det er en vakker rakett jeg har lagt. Ok, skal vi se. Vi må litt nedover. Og litt grann oppover. Litt nedover. Og så bremser vi litt opp. Prøver å ikke krasje for mye. Vi må ikke slå Jebediah i svime her. Så tar vi Mystery Goo'en først. Collect data. Remove data. Og så er det da den første Science Union. Remove data. Sånn, da har vi den. Så har vi en Mystery Goo på siden her som jeg også vil ha. Collect data. Remove data. Supert. Altså det jeg holder på med nå, for de som ikke har fått med seg det forrige episoden og sånn, det er det at jeg har gjort research, det ligger inne i maskinerne, og så fyker jeg nå ut for å plukke det opp, rett og slett. Legger det i lommene, for å si det sånn. Så collect data, remove data. Skal vi se, collect data og remove data. Altså, removing the experience data will render this module inoperable. Så det betyr at nå når jeg har plukket ut alt her, så går det ikke an å bruke denne lenger. Jeg høyreklikker på det her nå, men ingenting skjer. Selv om jeg hopper inn i kokpitten igjen. Skal vi se, grab, sånn. Og board. Oh wow, cannot store experiments. Experiments you have collected cannot be stored on this command pod MK1. Are you sure you want to continue? What? Why not? Hæ? Er det på grunn av jeg har to Mystery Goo fra samme posisjonen? Kan det ha noe med det? Vi skal sjekke. Review stored data. Hvis vi sletter en av de her nå. Discard data. Nei, mistet jeg alt? What? Oh, wow! Må vi gjøre det en gang? Oh, wow! Må vi gjøre det en gang til, folkens.
Er det ikke typisk? Ok, jeg tror det som skjedde nå var at jeg plukket opp samme dataen ifra den, og det ville han ikke ha inn her. Eller ligger det inni her? Det ligger inni her. Nice. Ok, så han har lagt inn alt utenom den som feilet. Ok, da trenger vi ikke gjøre det en gang til likevel. Wow, nå fikk jeg litt panikk. Det er beta det spillet her, så det kan godt være det reelle bugging og sånn. Ok, så og for de andre som lurer, de som ikke har fulgt skikkelig med på serien min, eller fulgt med på Kerbal Space Program for den saks skyld, grunnen for at jeg hoppet ut og plukket opp alt dataen, det er på grunn av at jeg nå skal koble av her, og da musser jeg de av delene her. Så det var derfor jeg måtte legge det i lommene. Ok. Da kan jeg for så vidt bare koble ifra. Sånn. Da trenger vi ikke den delen lenger. Og så skal vi bare inn i atmosfæren igjen her. Skal vi se. Da tror jeg... Altså, vi har en del ting til å researche her, skulle jeg tro. Altså, vi har forskjellige biomes på Kerben. Vi har fjeller, og vi har vel Nordpolen og forskjellige sånne. Jeg vet ikke, altså, men jeg rekner med det er noe sånn. Så... Jeg vet ikke om vi skal ta det først, eller om vi skal fyke direkte til munn. Hvor er munn? Jeg vil se munn. Hvor er munn hen? Munn? Nei, så ser ikke ut som munn er her. Ok, vi tar av SIS-systemet sånn at kapselen får rettet seg opp sånn som den skal. Vi kan vel for så vidt speed opp tid og litt. Skal vi se. Nå er jeg over havet faktisk, så jeg skal bare prøve å gjøre en liten crew report. Se her vet du, her fikk vi mer. Nice, keep data. Nice. Jeg vet ikke hvorfor, men vi fikk litt ekstra der. Det var ikke det jeg skulle. Review report, skal vi se. Crew report på flying over Kerbin's water. Ok, så dere har med en ekstra biom. Det var ikke det jeg skulle. Keep data. Så det betyr at jeg burde faktisk ha lagt meg et fly. Det har jeg aldri gjort i Kerbin's Space Program før. Men kanskje vi skulle lagt oss et fly etter hvert, og så føke over alle biomes og gjort all researchen. Men jeg vil nå satse på en rakett som kan ta oss til munnen. Det er det som er det neste målet mitt nå. Og fallskjermer! Jeg glemmer fallskjermene! Det går bra, Jebedaya. Det går bra. Han er fornøyd. Han bare kikker litt opp og ser litt på fallskjermene og tenker, hei, hvorfor er du så treg? Ok, vellykket oppdrag skulle jeg tro, hvis vi bare klarer å lande fint her nå. 10 meter over havet, og der har vi landet. Da kan jeg ta Recover Vessel, og det er hårdt med iPaden min i bakgrunnen. Som jeg har glemt å dempe lyden på, det pleier jeg alltid å gjøre før opptak, men ikke denne gangen, tydeligvis. Ok, se her, da fikk vi 73,3 science poeng. Wow, done, nice, da skal vi inn her. Så skal vi tenke litt her. Hva trenger vi? Altså, nå har vi tydelig en rakett som tar oss langt ut i verdensrommet. Det neste steget er jo å komme oss i bane rundt munnen, for der fungerer det jo akkurat likt. Skal vi se, hvis vi går inn her, så kan jeg vise det visuelt mens jeg forklarer. Hvis vi tar... kan jeg fokusere på munnen der, ja. Tingen er at det er biomes på munn, og det er flying low in space over munn, og det er high in space over munn, og så videre og så videre. Så vi må nå lage en rakett, ikke for å lande på munn, men for å legge oss i bane rundt munn og gjøre den researchen vi kan der. Så for å gjøre det, så trenger vi jo flere steg på raketten, tenker jeg meg. Og så hadde det jo kanskje vært bra å gjort mest mulig research på ett oppdrag. Skal vi se, det neste jeg fikk her var, det var den motoren, ja, altså bruke litt mindre bensin. Og du har sånn side boosters, ikke side boosters, men det er sånn bittesmå boosterraketter som du har på selve boosterrakettene, sånn at når du kobler de fra, så blir de sendt langt ut i gokk. Så ja, ikke så dumt. Den kostet altså 20. Så har vi her har vi struts, det skulle jeg absolutt hatt, for nå begynner det å bli veldig ustabilt. Struts, sier jeg, stability enhancer. Det er struts, det skulle jeg jo hatt. Og der har vi en tree-coupler, det kunne jo vært lurt. Den koster 45. Jeg har masse science, så dette her er veldig bra, altså. Her har vi flydeler og sånt, det tror jeg ikke jeg skal bry meg så mye om nå.
Og så har vi jo her, her har vi batterier og sånn, men jeg tror jeg har et solcellepanel, har jeg ikke det? Jeg har ikke fått det ennå. Det skulle vi absolutt hatt da. Her har vi Mobile Processing Lab, og den hadde faktisk vært litt fint å hatt med. For Mobile Processing Lab, altså han krever at det er to astronauter ombord, men det som er tingen nå, hvis vi sier at den firkanten her, hvis vi sier det er Science Junior eller Mystery Goo kapselen, så gjør jeg research, og når jeg har gjort researchen, så hopper jeg ut av raketten, og så legger jeg researchen i lommene. Da blir jo den ubrukelig etterpå. Men det denne her Processing Lab kan gjøre, det er at den kan vaske maskinen, og da kan den bruke den flere ganger. Så det betyr at hvis vi da hadde føket til munn med Processing Lab med oss, så kunne vi gjort research med en Material Lab i low orbit, henta dataen ut og vaska hele Material Laben for å så fyke ut i high orbit og gjøre research i high orbit med samme Science Junior Laben eller Materials Laben. Så det kunne vært en idé, men da trenger jeg altså to astronauter med meg, og det tror jeg ikke har maskinkraft til ennå. Jeg vet ikke engang om jeg har kapsel til å ha med meg to astronauter ennå. Har jeg det? Det ser faktisk ikke sånn ut, så det skal jeg bare glemme, Men ok. Jeg vil i hvert fall ha denne, for den er veldig viktig. Så den research med, da har vi 78 poeng igjen. Og her kommer det masse nye ting. Fuel systems. Kanskje vi skulle gått for en sånn asparagus launch. Da vet jeg jeg kommer veldig langt ut i verdensrommet. Advanced construction. Oh, wow. Her har vi jo masse greier. Forskjellige adapter. Nice. Her er det forskjellige deler. Her har vi aerodynamikk. Ok. Det greit. Dette har kun med bensin å gjøre, ja. Og RCS rockets, det skulle jeg absolutt hatt. Hva koster den? 90? Den koster 90. Oh, wow. Ok. Jeg tror vi skal gå for denne, sånn at vi får boosterrakettene, jeg. For jeg får jo ikke fuel lines, for den var jo 90. Så hvis vi går for denne nå, research 20, sånn. Det neste her er FLT 800 fuel tank, ok. Den koster 45, så den har jeg råd til. Men jeg lurer på om jeg skal gå for solcellepanel. For det nytter jo ikke for oss å komme oss til munnen og gjøre research, og så skal vi da gå tom for strøm. Så, men den koster 90. Åh, wow, så jeg har ikke råd til den. Åh, wow. Ok, men da tror jeg bare vi skal kjøre denne her. Ja, da kjører vi bare den. Sånn. Da har jeg gjort den researchen jeg kan denne gang. Der får vi Poodle Engine nå. Nice. Ok, men det er på neste. Den koster 90. Så det virker som alt på denne linjen her koster 90. Rett og slett. Så da koster den 20. Nei, den koster 45. Ok. Yes, det var Kerbal Space Program for denne gang. Da kommer en ny episode ganske snart, folkens. To episoder på søndagene, det er det som er målet mitt. Det kan være det kommer litt ekstra nå i de ukene fremover, men får se. Jeg driver og ser etter ny leilighet nå for å få min nytt internettabonnement, for det internettet som jeg har her som jeg bor er elendig. Og jeg har så mye trøbbel med å laste ut videoer og sånn, og jeg beklager det. Det begynner å stresse meg skikkelig nå. Så jeg er ute til å finne meg en leilighet i nærheten av Karmøy i Haugesund, og så få meg skikkelig fibernett, sånn at jeg kan laste opp videoer mye kjappere, og rett og slett lage mer videoer til dere. Nå forsvant foglene igjen, tror jeg. Men uansett, trykk like hvis dere vil se mer i denne serien. Kommenter gjerne hvis dere har tips, eller hva dere synes om det er at det blir mer Kerbal Space Program. Og ikke glem å abonner på kanalen, så ses vi i neste episode om få strakser. Ta-ta! Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.